Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. I dag smakte kaffen godt. Han gjorde det. Han smaker ikke noe blanding til gammel sur spinat og greier i dag. Nei, han gjør ikke det. Så dette var oppløftende. Lønner seg å kjøpe sånn kafferens, vet du? Ja. I dag vet ikke han jo hvor vi skal. Jeg tror ikke det blir sådning før ta. Jeg tror vi hopper over hele det prosjektet. Men dette er jo bare helt optimalt da, for å få ut møkk. Så det står fortsatt på plakaten. Ja. Sånn, Frank skulle komme hvis han ikke har kommet. Jeg hørte en traktor. Ja, det gjorde de også, men vi får så. Han har med seg større bongen for å få ut tallet. Neida, jeg har nok bare fått slik der jeg hørte den før den kommer. Ja. Sånn, Roger, han skal ta oss og fylle opp et lass for en Frank med tallet. Jeg skal starte opp massen, begynne å kjøre ut blaut. Og da, mens den Frank kjører ut det du leser, så skulle du fore høne ut med en henger du da. Ja. For, ja, det er jo... Jeg tenkte på det, men denne leietraktoren må vi få levert av til deg. Ja, her kommer den her. Der skjønner du, nå er den ute med gromtraktoren sin nå. Du får starte opp jondyren din som har stått og gått så varm. Ja, jeg kommer ned snart. Jeg skal få fyre den ned. Det var lurt egentlig, så den får litt varme. Jeg setter i gang Brutus for deg. Jogge var en tung start i dag, Jonna. Ja, det er. Det er Brutus med, men han er jo det uansett om det er skinnende sol, den kolen. Ja, har du starten? Ja, nå står den og går. Ja. Og bråker. Jeg hører den helt på andre siden til loven. Jeg skal bytte eksospøtte på den marsjen der, altså. Så her da, vet du hva, Roger? Nei. Massiv og lettstart av han da. Og ja, så. Kjører kvalitet i vår. Og nå. Sånn. Der var første lasset lest for meg. Det skal bli litt spennende å kjøre med så tungt lass på jordluten, og kjøre med Nokian-dekk. Å, det var helvete. Tungt dette her, da. Det var det. Ja. Du kan stå der, du, Frank, så skal jeg få på noe lys her, så jeg ser deg, sånn. Men jeg skal da først svart ikke blinke i, da. Er du bøyt å blinke for min del? Er det noe jeg skal si, ta notter opp en ny slekk felg på den der jondyren? Neida. Det hadde vært moro. Da overtak jeg han av massen. Heh, som du har kjørt så mye synd på. Plato. Heh. Det var ikke noe vinn-vinn-situasjon der, heller. Fordømme det, Dåsemikkel. Ja, Dåsemikkel, du. Jeg kjører sakte i dag. Det er vær som tilsier at det kan være skummelt å gasse på for mye. Det er faktisk så tungt ikke gjør at hele hjullasteren den gynger. Å, såpass. Nå har det jo kommet litt fuktighet i dette her da, så det kan jo ha noe med det å gjøre. Jeg tror det ikke hadde dessverre blitt kjørende en god del med dette i dag. Ja. Men Frank kan få tute når det begynner å nærme hen når han er full. Ja, men ikke for tvil. Jeg skal være med å kjøre, ja, som med den du kjørte med, vet du. Å ja, den nå står oppe på låda. Smalvogn da. Ja, den står oppe på låda, tror jeg. Jo, gud, blir det breit på med møk her. Jeg kjører litt fort, ser jeg, men... Jo. Det er bare å dynge på vel med tall. Det er ikke så mye der enn det. Ja, det er... Prøv å ikke ødelegge den her... Tallhengeren til han... Frank, da. Der var den vist full, hørte jeg, så da... Jeg tror det er lurt. Skal jeg stå her og vente på henne, eller skal jeg ta oss og kjøre med en runde og fore noe høn? Kjør en runde og fore noe høn, for han klarer seg selv, og hvis ikke, så bare hopper jeg ut og bare fyller den.
Men da leier hjullasteren stå, så du får den god og varm. Ja, ja, bare å lete den stå og gå. Sånn. Jogge buldrer de denne der, da. Det er litt rart dette hjulet. Jeg merker at nokre stand tek det imot, og andre stand tek det ikke imot. Hva? Ja, så jeg får bare kjøre på. Bare lasse det ned. Men da leier jeg denne her hengeren som sitter bakpå, den leier bare stå her. Det kan du bare gjøre. Det kan du bare gjøre, ja. På noe lys på denne her skysen min nå da, kanskje. Nei, flate, nå må jeg... Hvorfor er lysbæreren som har røkket noe? Sikkert den er der før dømme det H7 her, da. Ja, for det lyser i dashen her. Ja. Ja, ja, vi får se på de... Kvellingen er i verste, tenker jeg. Det er sikkert denne hårsupæra, som du sa. Det er det nok. Ja, det er fint også, ja. Du hadde veldig svagt lys på ene siden bak. Kan bare det. Ja, vi får håpe det. Ja, vi så. Og du har fått med deg kaffe, du skjønner jeg. Yes, jeg skulle ha godt å si det. Deg, ja, det var gutt å ha med seg kaffe i traktoren i dag. Ja da. Skal vi da se... Ja. Og du holdt på å mekke jonder i dag? Jeg holdt på å mekke veldig jonder i dag, ja. Ja, det regner jeg med. Ikke ja, noe sjokk. Ja. Jeg kjører pent. Du gjør det? Ja, jeg kjører faktisk ikke mer enn i 35 kilometer. Ja. Jeg har kjørt i 20 hittentest i dag. Ja. Neida, det er denne fordømmede H7-pæra som har gått. For nå drev jeg å blunke. Fordømmede. Har vi da? Nei. Jo, det ligger verste. Ja. Men det er å få skiftere da. Wow, det er så trøngt at det. Sånn. Vi hører det at det har vært en jobb for en Thor. Du gjør det du, ja. Det gjorde jeg. Fy flate. Kan jeg stå og heia og drekke kaffe ved siden da? Å nei du, du har så små nette fingre du vet i forhold til meg, så du kjente du. Flate. Så det er nok jeg som kjente å drikke kaffe og hei i dag. Eon Frank. Eon Frank, ja. Skal vi se her, han kjører der og dynger vel ned, det er bra. Kan jeg ta etter VG-stammen ned her med da? Her. Sånn, da har jeg fått fylt opp en henger med vete. Det er bra. Så da er jeg på tur ned og tønsen med deg. Det var ikke flere dyr som måtte fores da i dag, tror jeg. Skal jeg se på padden min her? Nei, jeg tror ikke det. Tror det er lurt å sjekke padden, ja, for jeg vet ikke. Jeg bare hørte du prate om hønen i dag. Det er kun høns i dag. Du er veldig påpasset oss av hønuten. Ja. Må jo gjøre det, de som er så flinke til å gi så mye egg hele tiden. Ja, det skal si oss. Åh, det er glatt her. Noter en ny framfelg på en av Jondi. Du ordnet den felgen selv, du, ja. Jeg fikser den, ja. Skakkvarten nå. Fy flate. Ja, begynner den lista di med skakkkjørte felg, den begynner å bli diger. Den begynner å bli smålang. Uflate og skakt lastapparat på massen. Ja, vet du, det er noe av det dummeste jeg har fått. Stakkars traktoren min. Den skal ikke være med VR for å si sånn. Nei, vi kjøpte nytt da. Jo jo, men lella gutt. Men jeg setter regninga på deg. Ja, det gjorde du nok garantert. Du, din slags fordømte fuglefjert. Ja. Nå skal jeg hente ut siste andelen med blaut nede hos kyden. Og så skal vi kjøre til gris og hente blaut. Hva skjer her da? Nei, du driver det med delk da, som vanlig. Ish på deg du, du skulle ikke høre dette du. Og nå en dag så skal vi ut på lastebiltur. Nå skal vi kjøre gammel felles kjøpe bil. Der skal vi. Da skal vi få frakta ut. Da skal en Roger kjøre felleskjøpe bil. Å, såpass. Da skal vi få frakta ut salater og kålhuer og jordbær og alt mulig. For han har sendt meg melding i dag, han der butikkmann.
Og han har vært frem på. Han mente vi var useriøse. Ja, så. Fordi, og henne vil den ha vare i det hele tatt, eller skal vi selge til noen her? Nei, men han sa det at nå har jeg ventet så lenge på de møbler mine, og så sa han det med at jeg huks på det, karer. Jeg bestilte mjøl for snart 2 uker siden. Ja, men den har da vel fått til det? Ja, han fikk bare det første lasset. Han har jo ikke fått lass nummer 2, han. Nei. Vi har feilprioritert dem, vet du, som vi sendte jo til pizzerien, for vi tenkte jo da at det kanskje vi fikk billig pizza med, da. Ja, gjorde vi det? Nei. De stenger jo før en, vi får tid til å etter middag om kvelden, så. Ja. Fordømme det. Men da lurer jeg litt på, jeg, om jeg skal... Han, Franken, han laster seg selv, da. Han har aldri driven og laster seg selv. Det gjør han. Ja. Da lurer jeg på om jeg skal hente den her lavlastrengeren, ja, så... kanskje få kjørt opp noe... Du kan egentlig, hvis du vil kjøre litt henger, så kan du ta med deg den lavlasteren ned til drivhuset, så kan du få tømt deg. Ja, det kan jeg gjøre. Også slik at du er i gang og ikke driver og, ja, tuller til produksjonen der, for det er dyrt å ha i gang disse dumme drivhusene, vet du. Ja, visst er det det. Nå på vinterstid. Vi har ikke sjekket om for vatten, eller vi da? Nei, det tror jeg faktisk er bra. Ja, det er bra. Men nå bra. Er det vel frøse sikkert. Ja, det er vel bondt her da, så du får vel litt søk i noe da. Nei. Hello! Hei du, møkke Johan. Pff, skal vi se møkke. Se på om Frank. Ja, ja, kjør ordentlig vogn han da. Kjør ordentlig vogn han da. Det trodde jeg at jeg gjorde da. Det gjorde jeg ikke. Ja, den var overraskende liten, altså. Ja, det er for en ski. Den står oppe her, den da. Ja, jeg kan ikke fatte hvorfor du innbildet at den sto på låvin, men... Nei, det var bare det at jeg mente det at jeg hadde kjørt den oppe der. Nå har massing gange 140 timer, gange snart 147 timer. Tenk på det. Jeg går til å ikke skal ha meg videre da, for da er det ikke lenge til den går. Nei, altså, det er jo ingenting da, 147 timer. Nei, det er vel litt så mye. Men han kan ikke ta den med seg, vet du, flate, altså, ja, stakkars traktor. Hvor skal det nå, da? Jeg? Ja. Nei, nå skal jeg ned til grisen, da. Åh. Oh. Hente meg, møkk. Du, ikke kjør på meg. Nei, du kjører pent, du, da. Gjør det, vet du. Ikke 20 kilometer og greier. Yes. Jeg har med meg så tyngd bakpå at jeg har ikke meint meg til å satse med traktoren i dag, for da kommer jeg til å krølle den totalt sunt. Det er bare du da, som liker å kjøre sunt traktoratten. Neida. Ting bare skjer. Det var slik det var, ja. Neida, men det er fint å kjøre litt med ro, så her, ja. Fy flatast, dette er flaut, det. Druer som ikke er ordnet oppi. Ja. Bånd, tæla, druer. Det er flaut, det. Ja, det er i grunnen det. Nå trodde jeg det var is på vattnet, så kunne du ha stått på skjøyter i dag, men det... Det slapp vi. Det gjorde vi. Det hadde nok vært litt av et syn for en Thor og sånn Roger på skjøyter på isen. Oi, oi, oi. Hadde nok vært ballerinaen sin, det. Det hadde... Bare for å informere deg, så tror jeg ligger litt bak deg nedover her, for det jeg har litt på. Dårlig erfaring nedover her nå, det på bakken. Ja, jeg vet det. Det skjuser på her med at det fytter katta. Ja, det er ikke bare litt, eller? Jeg tror faktisk det ikke blir mer enn ei vogn her. Nei, men det blir mer med tørr. Ja. Skal vi se, det er vel her jeg må fylle opp, da. Det er det. Det er det. Skal vi se. Mister Gris. Nei, det er at jagger meg i vogn til. Ja. Det er bra. Da får vi kjøre pittelitt fortere opp, da. Fotter et ny sånn jævlig seksjoner i svingen her. Du? Ja? Pudding Frans? Nei! Nei? Nei!
Oh. Jeg, no pudding, Frans. Jo, jævle mekker pipelort. Ja, det er du det. Nei. Jo. Jeg har ikke kjørt rundt at det eneste jævle enda, jeg. Ja, nei, hei. Du har vært bolig. Sier vi. En liten vennlig dytt for å rette opp at jævle er innenfor. Men å kjøre det ned og torpedere det og lage det om til flis i tidlig alder, det er ikke snilt. Jo, jo. Oi, så her, ja. Vi sitter og skrabler. Ja, de har flyg der, skjønner du. Ja da, så vi får få med oss at vi tar ut dette her da. Og så får vi kjøre resten offscreen. For ja, vi kan ta med at når vi skal ned og begynne å lese opp en frank nede på griseplassen med helm, nei med helm, hører du, med tallet, turmøkk. Det kan. For da må vi jo ha med oss ned en Brutus og ja, lese der. Det kan bli litt moro det da, få med seg Brutus nedi der, for der har den ikke vært enda. Nei. Og det er så glatt her, ja. Det var ja, ikke... det er stygg glatt. Det var ikke bra å begynne å kjøre med full møkjatank oppover i brattet her. Nei, det er jo det jeg har prøvd å si, men... Å fy! Så her, ja. Og du har en brunlegg, han da. Det er bra. Og ja, da, det er vel med vatten der her, Anne. Ja, jeg tror det er frøse. Skal jeg være helt ærlig, Roger? Ja. Jeg tenkte jeg måtte sjekke berget, da. Ja. Sånn. Nå er det snart tomt, og da skal vi gå videre. 33% datt. Ja. Se nå da, om jeg klarer å svinge ut og skli her også. Ja, da, Rulling klarer det, folkens. Det gikk. Sånn, da er vi tomme om 3, 2 og 1, 0. Sånn. Da skal vi fortsette å kjøre med, folkens, og så se oss med når vi har fått Drattus nedover, og fått med oss Brutus og Frank, og så videre og videre. Så vi skal få til mer enn bare dette, så det blir ikke bare en møkka-episode, for å si det sånn. Hahaha! Da får jeg si hallo fra en helt ny årstid, ja. Eller hvordan sier du, Roger? Jeg prøver å snike meg forbi deg, Frank, og så kan du ta andre i deg i tall. Han kan bare stå der han står, da. Ja. Nei, jaggu la snøen si, men det var vel ingen sjokk for folk så hvor at snøen haglet rundt oss som pinnevei i sted, så da blir det lagt litt rann... møkk på snø, men det tror jeg ikke jeg har så veldig mye før seg, altså. Jeg tror det går bra. Ja. Hadde jeg bare kunne ha fått med meg ut alt her. Det er litt problematisk da, vet ikke, når det snøger, for det er ikke lett å få fylt skuffa. Ikke akkurat, nei. Så da, nå skal vi få ut dette, så skal vi ut på brøyteoppdrag, og jaggu skal det bli morsomt å prøve å brøyte den nye vegen. Det gleder jeg meg faktisk til. Prøve å se hvordan det går. Vi får prøve med en liten traktor, og hvis ikke det går, så skal han, Frank få lov til å brøyte der med 15-en sin, som er litt tyngre og kanskje henger litt bedre på. Og jeg tok med snø i dag, Frank. Da blir vi fornøyd. Sånn. Fant du at fresen din du har, Roger? Jeg har ikke kommet så langt enn da, for det er glatt. Ja. Da skal en Brutus få løte å stå opp nedi her, han. Jeg tror kanskje du skal bare... Det er bare med tanken på å kjøre opp at den der ifra. Jeg har ikke kjetting, så jeg tøler ikke. Nei, det skjønner jeg. Men jeg må nok ta meg en liten leiterunde etter denne her fresen, tror jeg. Jeg tror jeg vet hvordan. Ja, for han står litt oppå der som jeg pleier å parkere. Har du ikke sett den på Rogers plass?
Har ikke satt den på Rogers plass, nei, det er helt riktig, men hadde jeg du tror hatt den kanskje revers, den... da? Jeg kan svinge innom, med, for jeg er ute på joggetur, så kan jeg titte i glasset. Titt. Ja, Ja, han han står står ved ute der. siden av verkstedet, den. Det gjør han. Oh, der sto den massi! Oi! Kjørte du på traktoren min nå? Nei, det var akkurat ikke. Hvis du hadde kjørt på traktoren min. Driver du parker slik midt i veggen, etter da? Midt i veggen? Jeg står jo helt etter gjerdet, jo, din slags søppeldunk. Åh, oh, du kommer til å gi meg hjerteinfarkt en dag, du. Det er du som kjente å gi meg hjerteinfarkt, tenker jeg med å si. Hva er du driver med? Kjører traktor. Oh. Ja, dette er det. Det er glatt. Hva gjorde det at det kom snø på de siste dagaten hvor du suppi her? Jo. Hei, jeg har stive bremser. Sånn. Ja, jeg må jo flytte pick-up ned da, hvis jeg skal få ut fresen min. Ja. Vi må se. Ja, må du. Sånn, og så skal vi se her da. Går dette, så går allting, vil jeg si. Vet du hva? Jeg rygger min her. Kamera! Gjerne kamera! Jo, Frank! Og du, gutta, driver på? Ja, vi kjører traktor, vi. Åja. Det gikk sånn tålig akkurat, dette. Å, jo gulig deg med til dette her. Som sagt før, når det gjelder slike ting, så dette her, så er jeg barnslig, så du får det. Og jeg tenkte, det er såpass glatt, ja. Ja, det er det. Jeg tenkte det er noe at det første jeg skal gjøre, det er rett og slett også kjøre ned og se om det er muligheter for å brøyte den nye bratta. Gjør det, så begynner jeg egentlig bare nede på verkstedet og brøyte. Ja, før ja, kommer jeg med trykk ned så går det sikkert greit, men jeg vil se hvordan traktoren oppfører seg i terrenget nedover. Ja. Sånn. Vi får snu denne her tuten, kanskje. Det kunne være lurt. Det kan være lurt. Hvis hun, Olga har klart å komme seg på jobb i dag, så er hun sikkert sur hun nå. Hun bør egentlig ha klart det, for det er bare tropp ned, for hun bor oppe. Åja, du har leid ut henne, altså. Jeg har det. Ja. Sånn. Hun sa da at hun syntes det ble for langt å kjøre ifra der jeg bodde og på arbeid, så da sa jeg at du kan få leie i antasjen på bakeri hvis du vil det. Ja. Men da må du betale en viss andel. Ja, det var greit. Åh, jeg snurret, ja. Ja, det regner jeg kanskje med. At dette gikk bra, at ikke noen traktoren valgt. Det var kanskje ikke skyld av de? Nei, så nei. Absolutt ikke. Nei, det var det jeg kunne tenkt. Nå er jeg oppe ved Hønuten, så da... Ja, jeg driver nede ved verstaden da, for det var visst en del snø. Ja, jeg har fått meg med det. Skal vi se her da. Ja, vi har jo en ny plass å brøyte opp med i dag, men vi har jo inne på skredderbutikken også, som må brøytes. Ja. Så, ja. Ja, vi tek det som er nødvendig, for jeg er litt usikker på om det ligger snø her i Mørgo, og da er det ikke noe stor nødvendighet å brøyte opp annet enn det som er, ja, nødvendig å ta. Nei, det er for så vidt sant. Hun er på jobb igjen, for nå har hun sett ut en ny pall med kaker. Du har det, ja. Ja. Ja, men det er bra. Så da må vi få kjørt ut kako til han der butikksnabben. Ja, han bør vel kanskje få kaken sine snart, ja. Det legger vi som første pri i morgen, tenker jeg. Ja, jeg tenker deg også at det kan være lurt. Tok snarvegg. Ja, jeg tok snarvegg. Ja. Men nå girer jeg helt ned.
For nå begynner de å nemme meg under forferdelige bakken. Så her setter vi på cruisekontroll og forholder oss til den farta. Og vi skal kjøre enda lenger ned på den. Jeg tror vi kjører oss ned i 15. Ja. Å ja. Hvis dette her sklir og reiser her igjen nå, da hopper jeg ut av traktoren. Det tror jeg kanskje du gjør lurt i. Jeg kom ned i det bratteste henget til første brua, det gikk bra. Nå skal vi ta heng nummer to. Oh, ja. Det gikk bra. Vet du hva vi har glemt da? Nei. Vi har glemt å skru ut av vasstilførsel til høytrykksspyleren min da. Åh, bøttfrøse den da. Den er det du kan kalle bøttfrøse, ja. For den skal ikke jeg bruke på en stund i hvert fall. Nei, da må vi få trille den inn en dag da. Vi må nok få trille den inn og så få tinten opp at. Ja, at dette gikk bra. Jeg er under. Sånn. Nå er jeg i bøtten, så nå skal jeg begynne. Jeg tenkte det var like greit å dra med seg fresen opp og ikke ned. Ja. Og vet du hvorfor? Nei. Fordi at når jeg kjører ned, så er det mye lettere at fresen heiser traktoren, og så går det gale. Ja. Det er kanskje det likeste. Så her bare brøyter vi opp fort og gærlig. Hvis det ligger et snø til i morgen, så er det greit å ha tatt her, for det er jo her vi skal hente kakeuten til butikkmannen. Ja. Og så må man få ned en mjøl med, kom jeg på. Ja, mjøl, men da kan jeg kjøre mjøl med traktor i morgen da, kanskje. Ja, kan jeg ta bløtkake med pick-upen i da? Det kan du gjøre, ja. Kan jeg ta med min Frank, så får han sett litt andre ting han nå enn bare opp hos oss. Ja, det har han sett pris på, vet du. Sånn, da tenker jeg da at dette her er bra nok bredde hvis det skulle komme mer snø. Vi vender tuten. Sånn. Lager en liten snøplokkant ut mot kantvatten. Det var jo lurt. Så hvis det går galt, så treffer en snøplokkanten i stedet. Ja. Så får vi løfte opp akkurat på bruhenget, tror jeg. Ja. Og dette her er farlig. Det er litt sketchy opplegg, ja. Kom an, kom an. Ja da, jeg kommer jo opp første henge. Jeg lager et sånn kjempebrett bakom der vi har denne her powerfooden til kyden, altså. Nei, det er helt greit. Og så brøyter jeg etter på baksida til at det er røvebyggen hjemme her. Nei. For det er bak jævite, så det er... Sånn. Oh. Men skal jeg brøyte søveplassen? Det kan du gjøre. Det er greit. Ja da, jeg vet de fryser inn i her, stakkars søver. Ja, men deg burde ikke fryse, det er ikke klift enda det. Står og surfer så her at... Problemet når jeg driver og kjører er det at plutselig så er det så glatt at traktoren spinner seg ut, vet du. Og såpass, ja. Jep. Sånn. Men da har jeg vært nedi der. Det er en forferdelig plass å brøyte. Det er det. Ja. Han skulle egentlig ha brøyt opp breier, men jeg tek ikke en tur til nedi der, altså. Han, hvis han er interessert, han Frank, så kan han få kjøre en tur. Men da må han jagge passe seg, altså. Ja. For det var så glatt at det var utrivelig.
Da er det ikke vits i å risikere for mye, tenker jeg. Nei, men det er opp til en selv da, om en vil ta seg en tur. Ja, ja. Det bestemmer en selv, det. Jeg tror kanskje at synes det hadde vært litt morosomt å kjøre der. Ja, det kan jo hende. Nå er jeg på tur opp til Olga. Ja. Hvis hun kommer ut nå i dag, da spruter jeg den ned med snø, slik at du vet det. Ja, og da er det hun gjør da, tror du. Jo, da kaster jeg flere boller etter deg, og det går utover... Ja, men da skal jeg si det at... Skal jeg si det at det var du som sa at jeg skulle sprute den ned med snø? Ja, det er kjempelurt. Jeg har fått i husleia mi. Åh... Oh. Trenger du det, du da? Hæ? Trenger du det, du da? Nei. Sånn... Helt egentlig så kunne du lett å bo gratis. Ja, egentlig så kunne jeg... Skal jeg gå inn og si det til henne, at du har egentlig nok penger på at hun kan bo gratis? Du kan si det at hun kan bo... Du bør ikke si det da, men altså, du kan si det at hun kan bo gratis derimot at hun jobber nede på bakeri. Jeg går ikke inn og står og ser på meg i glaset. Åja, jeg skal ta en tur ned og ta en hjerte. Blodstrengte øyne. Ja, jeg skal ta en tur ned og ta en hjerte. Kjem til morgen du da. Nei, ikke mat i aften. Svinus pelsus. Skal vi se her da. Skal jeg brøyte ned til denne ullvarefabrikken vår med da, som jeg kanskje kan få hentet noe materiell til Cleo? Ja, det kunne vel kanskje vært litt lurt. Og driver og justerer tuten på fresene da, slik at det ikke fyller andre innkjøringer med snø. Det også er vel ganske lurt, ja. Mat, powerfood og slik, det har vi vel? Ja. Så vi trenger ikke drive og brøyte opp plass oppe på buntlagret? Nei. Hva er det gøyt? Ja, altså... Nei, sier jeg. Det kunne kanskje vært greit å ti en stripe fra det nederste og opp på grunn av det at hvis vi må fore søvn, ja, så må jeg ha tak i høy, men det er det eneste, du bør ikke brøyte noe mer oppå der. Nei. Nei, jeg er nede her nå, og nå ser jeg da komme tekstil, så det er i hvert fall en pall så langt med tekstiler da. Ja. Så det kan vi jo få flytte i mørko. Det er lurt. Sånn. Har du sett den, Frank? Om jeg har sett den, Frank? Ja. Nei. Nei, jeg bare ville prøve å følge med på når den eventuelt rester ned i hullet, sånn at de kan eventuelt vite at den ikke har kjørt gale. Ja, nei, jeg har ikke sett han, som sagt. Jeg er på tur opp mot dieselfatet nå. Ja. Nei, jeg bare tenker at det er greit å følge meg, for plutselig så har han kjørt på, ja, og så får han ikke hva slags. Apropos dieselfatet, ja. Skal fylle diesel, jeg da? Jeg skulle fylle diesel, ja da. Ja. Det skulle jeg egentlig gjøre før jeg begynte å brøyte. Det var bra jeg fant ut det nå, for jeg hadde flaks nå. Jeg skulle egentlig fylle diesel, jo, men jeg har hatt kvart tank, så det regner jeg med at det, ja, han klarer det... seg lite av i. Hadde ikke jeg, for å si det slik? Å, nei. Det blinker her, da. Å, såpass. Da. Sånn, da har jeg brøyte opp hvis det er slik at vi trenger å fore saun. Skal jeg brøyte nede ved skuret ved dieselfatet? Det kan du gjøre, egentlig. Ja. Jeg må ned dit når jeg kommer oppi. Rygger riktig vei nå, så blir det bra litt i her, da. Men det blinker, så du har kjørt så lite med diesel på jondyren din. Det har jeg. Det begynte å blinke nede i bakken rett før dieselfatet. Og hadde flaks, du da. Hadde griseflaks, ja da. Kanskje jeg skal brøyte opp den nye skuret også, da? Ja. Det blir noe brøyting, folkens. Men det er mange som er glad i å se på det. Ja, det har jo vært en etterspørsel på kanalen i over lengre tid. Kan vi ta noen brøyteepisoder? Nå er ja. Det tida inne for at det faktisk skjer. Det har vært etterspørt siden season på FS19. Ja, faktisk. Har hatt brøyting på 19, altså. Så, men det har aldri vært slik storbrøyting. Det har alltid bare vært sånn, vi tek litt, og så har vi tatt resten offscreen. Ja. Men det er på grunn til det at når det ikke ansåges på 19, så var det egentlig aldri noe fornuftig brøyte utstyr.
Nei, det var ikke det. Så nå har vi fornuftig brøytustur, da går det an. Og så pluss fysikken på snøen her på FS22 har jo blitt fantastisk bra da, faktisk. Ja, den har vært magisk egentlig, i forhold til den var på 19, altså. Ja. Sånn. Vi gjør sånn, og så går dette fint, sånn, ja. Da har jeg brøyta opp nye skure. Ja, jeg har brøyt... Kom det med her snøen, vel? Nei. Men, ja, nå kommer Frank ned ved dieselfatet, forresten. Nei, men det er bra. Da vet vi at ikke han er nede i lia der og har, ja. Jeg er litt redd for akkurat det. Ja, nei, han er nede her nå, så han snudde og kjører opp. Vatt over seg. Ja. Vet du, han Roger har glemt folk. Jo, det skal jeg fortelle deg her og nå. Nere på dieselfatet, der står det da et skur som det går an å ta. Klype, skuffe, pallegaffel og pigg inn i det. Da stiger opp en åde snøge, det er snø inn i det skuret. Fy flate. 1-0 til Frank. Nei, til Roger. Og er det morgenen, skjønner jeg? Vi bytter navn. Hvordan er det du har fått for deg selv at du skal kalle deg selv for Frank? Nei, du, det... Mm. Altså, jeg vet ikke. Tek enkel... Er det sitt fast i? Så. Tek enkel brøyting er oppe ved... ved silovatten, for det skal sikkert foras noen høns i morgen og kjenne deg rett. Ja, jeg regner med det. Oi, altså. Han hadde ikke brøyt her, nei. Nei, nei. Nå, spiller deg trompet i åsen oppe, eller om det snøga. Ja, da... Er det ti nå? Ja, det er det. Og blir litt lengre denne episoden her i dag, men det regner jeg med at folk synes er helt greit. Ja. Og så når jeg sitter og redigerer, så kan det jo hende da at det er partivist, og det vi har gjort i dag, det kan ikke høre noe, at jeg bare har fikset litt en litt trivsel ting å se på. Ja. Sånn. Jeg har brøtt en D, den bokstaven D. Åh! Ja, jeg gjorde det enkelt, det er bare slik at det er vei snøen til å bare kunne venge seg rundt med henger. Ja, men det er egentlig veldig greit, ja. Altså, du bør ikke brøyte opp hele plassen på deg, bare for at vi skal få ut den høyben. Nei, dette er siloen. Åh, siloen, ja. Ja. Hvis hønuten skulle ha mat. Ja, nei, men det er egentlig veldig greit, ja. Kommer vi over brua? Ja, jeg driver ved Rauskure, Åla, Dieselfati. Ja. Jeg er brua over vegen oppi der nå, så nå skal jeg ned, og så skal jeg prøve å... få taket inn på et av skredderhuset. Ja. Det tror jeg de setter pris på, de som driver og jobber der, som kommer seg hjemme til løpet av kveld. Ja, og så driver de av å teke imot... utstyr i dag, symaskiner og slekk. Ja, det er også. For det var ikke klart når det er sett opp bygget. Nei. Så, men da skal vi brøyte litt enkelt her også da, når vi først driver på med denne enkelbrøytingen vår. Ja, jeg har nå vært i snittet nøye jeg da, på enkelte plasser. Altså, jeg hadde ikke behøvd å være i det, men da, ja, det er noe greit. Ja, jeg bare tenker at hvis det kommer mer snø i natt. Ja, altså, jeg tenker ikke slik, vet du, når jeg sitter og brøyter, for jeg tenker at jeg skal ha bort snøen, jeg vet. Ja. Nei, for jeg tenker som så at da er det så dumt å legge mange, mange timer i brøytinga i dag, og så blir det mange, mange timer på brøyting i morgen tidlig. Det var ikke jeg sett på værmeldingen, da. Du kan jo ta en titt på yr, du, Roger. Litt øyeblikk, så skal vi ta en titt på Y. Så tenker jeg å brøyte bort åt lagerdøra, så det kommer seg inn med det det trenger. Skal vi se... Sånn. Åh! Det er spådd mer snø. Ja. Ja. Det er spådd snø i... ja, 3 dager til. Åh, såpass! Ja. Ja, da
Da er det greit da. De som vil se eventuelt mer snøbrøyting og tenker at det er synd, dette er kanskje var siste gangen det ser ut brøyte på den mappen her. Da kan jeg si, slapp av. Det blir mer snø tydeligvis. Det blir veldig mye mer snø også. Hvis det blir kaldt nok da. Hvis du venter skal det blir på dagen så er det 8, 5 og 3. Og på kveld så er det minus 9, minus 7 og minus 9. Ja. Da kan det hende det ikke blir over mye brøyting. Det er nok ikke sikkert det blir kjempe mye brøyting, nei. Ups. Nå må jeg reise til dieselfatet. Jeg skal ut og komme inn i meg kanne. Du kan jo fylle deg kanne, og så kan jeg se om jeg klarer å komme meg ned åt. Sånn. Sånn, ja. Jeg fiksa snøplokkant i da. Ja. Nei, men jeg skal ta en tur ned hvis en Frank ikke reste. Jo, en Frank er på tur ned, så da kan han fylle. Ja. Og jeg kan ta deg nede på dieselfat. Det kan hende det går. Jeg er ved sauen nå. Ja. Hvis jeg nå bare stopper og freser når jeg kommer her. Stopper alt så er kraftuttak. Jeg tenker da at jeg parker i freseren min nede ved skyten. Ja. Nå kommer jeg oppover, Frank. Så nå tar jeg fart opp bakken for å ikke gå dieseltur. Ja, det må du gjøre. Så går i dieselturen nå, så klarer jeg i hvert fall å trille bort åt fat. Du har ikke hatt at du riten hellene i det skuret du da? Nei. Hente spa inn og slik så heng på den junkar i hengeren med en gang du har. Det blir nok til at jeg gjør det i eftersvingen, ja. Sånn. Er det noen som har brøyta ned til grisen og slik? Det tror jeg ikke. Nei, men jeg kan ta min tur på de der, ja. Ja, så ser jeg en Frank er på tur, da. Ja, men da kan han få lov til å ta den. Kan jeg ta den av smale vegen ned blant gjerdet ned? For der de kan ha problemer med å se gjerdet, så kan de ikke så at jeg kjører der. Ja, ja. Det er litt brøyt her, ser jeg. Sånn. Skal vi brøyte dette her, og så når jeg har brøtt ferdig nedover her nå, så tenker jeg da at da reiser jeg oppatt. Og så kanskje vi skal ta kvelden. Ja, jeg gjør det så enkelt at jeg reiser opp og parker i traktoren, ja, så setter jeg på litt varm kaffe, for det kan vel være litt ordentlig å få i seg etter når jeg driver ute. Ja. For nå, åh. Da parker jeg traktoren min inne på, ved den nederste garasjeporten. Ja. Eller skal du inn der med noe nå? Nei. Oi, for da står traktoren bare der. Nå kan du få skrattet av meg, for nå tok jeg med å venge bort i hjelet. Hehehehe. Jeg sklei, altså det var, jeg hadde ikke sjanse. Nei. Det er, altså det er glatt. Du kunne sagt du hadde parkert denne bilen rett innenfor døra, jeg fløy peint i førre døra, ja. Du er jagge med litt og en... Du er... Åh, hvis du skal parke inn i garasjen da, så kjører du inn i midtre hullet, og så rygger du inn mot veggen på ene siden. Åh... Nei, jeg parker traktoren ute, ja. Åja. Men jeg skulle inn døra, jeg da. Og så skulle jeg da flyge på skrå, som jeg pleier å gjøre. Det kunne jeg jo håpe over, for der sto den diger varebil. Det gjorde det, ja. Det er vondt, ja. Nå er jeg blokk i den døra nå. Ja. Du er... Ja, se, du skylder ikke dette på meg, for det er du som ikke har sagt ifra at du har parkert denne karjol rett innenfor døra. Åh, disse augutten dine, jeg må kjøpe nye pussefiller. Du forlatt oss. Men nå er jeg på tur opp bakken opp hjemme. Skal vi se, vi legger inn denne bestillingen der. Du? Altså, der. Hva er du bestiller nå? Der. Roger! Så skal vi adresse der.
Så navn Thor Sen. Du bestilte navnet mitt nå. Hehehe. Vent og se. Nei, jeg måtte jo ha ny felg til han er Jon din da. Og så bestilte du på navnet mitt? Ja. Hvis det kommer noe ekspressregning nå, da skal jeg prate med han der ekspressmannen og fortelle deg hvem som skal betale. Da skal jeg ha til øra, for han blir du praten med, for han anventes å være her i morgen. Hvor i alle land og rike du har gjort av snøfresen din da? Med fjøset. Tek du to utstyret du har noen sjans for mer snø? Ja. Ja, det... Når og grann har støtt vært litt bak, vent da. Sånn. Det er godt ikke du har parkert din traktor da, for jeg fikk plass til min. Ja, vi er flau pent igjen og dør, jeg. Faen. Da har vi drevet på episode 45 minutter i dag. Ja, det får han si. Og Frank driver og brøyter han. Hvis du hører meg på walk-in, Frank, så får du komme opp at kaffen er klar, og vi skal få bestilt noe mat opp her, så du får komme opp. Og så skal man se mer på YouTube i dag, på Games of Thor. Oh yes! Er det moro å følge meg på? Ja, jeg ser... Jogger du meg mye rart der, da? Ja, jeg ser den ikke dessverre. Han har ikke kjørt han her, da. Nei, det... Han er nok bare nede ved grisen. Skal jeg... Jeg hører traktoren går. Ja, jeg også. Så det går nok bra. Nei, men vi trenger jo ikke vente på han Frank med da. Han synes sikkert det er veldig ålreit å brøyte, så det kan jo enda at han tenker da at det er drikk kaffe, det er en slags, ja, latsekk da. Ja. Ja, men da ble dette her, ja, jeg er usikker da. Det kan jo enda det er delt opp, men det kan enda det er vært litt lang, nesten en time. Ja. Men det setter vi pris på, alltid smoro med litt ekstra. Ja. Så da får vi se, kanskje finner du oss satt i traktoren med brøyting, eller så finner du oss satt med noe annet i morgen. Kaker og levering skal uansett skje om vi skal brøyte. Det må det. Ja. Nei, men da gjør vi en enkel avslutning i dag. Han, Roger, skal få lov til å si ha det. Ha det bra, folkens. Yes, yes. Frem til neste gang. Sier takk for i dag. Og så se oss med da. Ha det bra. Ha det bra.